Det har blitt vinter. Jeg sa jo at ikke det var over. Jeg vet ikke om jeg vil kalle det her vinter, altså. Nei, men det er snø, da. Jo da, det er mest snø enn det har hele år. Ja, i hvert fall hele år, men... Det kan det. Ja, men... Med tanke på at det har vært en måned, eller? Skal jeg ta det, eller? Neida. Men det er sånn slaps, det er litt mye ordentlig snø. Det irriterer meg. Men her blir jo ikke liggende lenge. Nei. Det tror jeg ikke. Jeg er ganske sikker på at hvis det liksom... Det er ganske mildt ute, så kommer den snøen her til å være vekk før jeg er ferdig på jobb i dag, til og med. For nå er det på jobb. Jeg hadde skikkelig på følelsen at det var søndag i går, siden jeg hadde fri. Så jeg har på følelsen at jeg har sånn skikkelig mandagsfølelse. Men det er fredag, noe som vil si at jeg skal jobbe i dag, og så skal jeg ikke jobbe før torsdag neste uke. Jeg har fått... De dagene som Guro, eller den dagen Guro skal opereres, har jeg fri, og så har jeg fri tirsdagen, for da kan ikke Guro være hjemme alene. Og da har jeg tatt meg fri sånn at jeg kan være der sammen med henne. Og så skal jeg også ha fri onsdag, og så jobber jeg på en måte slutten av uka da. Fordi at jeg tror Monica skulle reise bort, så derfor så passet det bedre for henne at hun jobbet førsten av uka. Så det her løste seg jo veldig bra. Jeg tror ikke vi har sagt god morgen en gang i dag, ja, så det beklager vi, men det ble litt dårligere tid på morgenen enn jeg egentlig hadde tenkt. Vi skulle stå opp 11. Guro var flink å stå opp 11. Jeg sov til 12 fordi at klokka 9, 5 over 9, så ringer telefonen min. Og det er bestefar, og da med en gang så får jeg litt hjerte i halsen, fordi at hvorfor ringer bestefar meg så tidlig på morgenen? Og så tar jeg telefonen, og så sier jeg bestefar, og så hører jeg bare bråk og litt sånn... rafsing og sånn, jeg hører på en måte, det er på en måte liksom ikke noe, han sier ingenting eller noen ting, jeg bare hører bråk, og så jeg legger på, og så prøver å ringe opp igjen, og da får jeg opptatt, for da har jo selvfølgelig ikke telefonen hans blitt lagt på, så jeg ringer mobilen hans, og den ringer og ringer og ringer, og når noe endelig skjer der, så er det bare noen som trykker på avvis, så det blir bare opptatt. Og jeg bare, åh, og så tenkte jeg, ok, greit, nå venter jeg et minutt, og så prøver jeg å ringe en gang til. Men så ringte da bestefar meg opp igjen, før jeg rakk å ringe han. Og han var liksom sånn, ja, du ringte. Og så jeg bare, ja, du ringte. Og så han bare, ja, ja, men du ringte jo meg først. Og så jeg bare, nei, du ringte meg først med hustelefon. Og da hadde han bare kommet bort i, for han har sånn hurtigtaster på telefon. Så han hadde bare da klart å komme bort i, hva heter det, bort i knappen min da. Så jeg bare, ok. Og da lå jeg våken en halvtimes tid, og så sovna jeg igjen. Så når klokka mi ringte klokka 11, så var jeg sånn, åh, det her orker jeg ikke. Så jeg stilte den en time senere. Når du gikk til å la deg i natta? Når vloggen endelig ble ferdig med å produsere og sånn, så var klokka 1:30. Og så måtte jeg jo redigere den og lage den, så jeg var ikke i seng før etter 2. Nei. Og derfor var jeg litt trøtt. Men jeg sovna ganske kjapt når jeg gikk og la meg. Ja, men det er jo bra. Jeg var jo... Ser du meg, men jeg må ha på litt grann vifte her, for dette er litt fjasset offisiell. Ja, men det er greit. Det var litt mer stress enn det jeg hadde lyst til at det skulle være akkurat nå, for å si det sånn. Fordi på mandag så var jeg på Vitus apotek oppe i Varnaveien, fordi at jeg må ha brakkbelte, heter det, til... Når jeg skal opereres, det er et sånt korsett-lignende ting som jeg må gå med i 6 uker etter operasjon. Og de hadde ikke størrelsen min, så de dreier jo, hun målte meg og sånn, og så sier hun, nei, men da bestiller vi inn den størrelsen du trenger, og så får du den om et par dager. Og så fikk de telefonnummeret mitt, og de skulle liksom sende melding når det kom.
Og så hadde jeg fortsatt ikke hørt noe i dag, så tenkte jeg, jeg er nødt til å kjøre innom da. Jeg trengte jo mer smertestillende likevel. Så jeg tenkte, da kjører jeg innom bare for å høre. Fordi at hvis det er sånn at det skulle ha skjedd noe, og det ikke kommer i tide, så måtte jeg jo fikse noe annet, for jeg må jo ha det på mandag når jeg skal på sykehuset. Så jeg dro innom. De fant ikke bestillingen min, de hadde ikke det, den størrelsen inne. Så de bare, beklager, det kommer ikke før på tirsdag eller onsdag. Og jeg liksom, må ha det på mandag, det funker ikke. Så jeg bare, ok, da er jeg nødt til å finne et annet sted. Så jeg dro på Ryggesenter og spurte der, de hadde ikke, men de tipset meg om et sted som ikke jeg visste om. Og det er Lilleng Helsepark her i Moss. Det er et nytt sted som åpnet liksom bak i Varnaveien. Hvor det er et treningssenter der, det er liksom litt sånne ting. De hadde en bootsbutikk som var mye større, som er hvis en sånn bandasjist kalte hodet på Ryggesenteret. Jeg tror det var det hun brukte i hvert fall. Og de hadde! Yay! Så for det første så trengte jeg en størrelse mindre enn det jeg hadde bestilt på Vitus Apotek, så jeg er litt glad for at det ikke gikk i orden, for det tror jeg hadde blitt for stort. Så det her er da en XL, og det er 110 cm. Fordi de på Boots apoteket der, så hadde de et sånt rom som jeg kunne gå i, så jeg kunne løfte opp genseren ordentlig og virkelig prøve det der det kom til å sitte, da. Så det her funket. Det kostet 469 kroner. Jeg mener det, bare i år så tror jeg kanskje at nå er jeg oppe i over 2000 kroner på helseting, med legetimer og ting og tang. Men, sånn er det å være, jeg har ikke lyst til å si syk, for jeg er jo ikke syk sånn sett. Men sånn er det å ha noe som er gærent. Men jeg fikk det ikke, så nå er det bare om å gjøre å huske på å ta med det her på mandag. Men det... Støttebelte ved brokk i stomi. Står det her. Stabiliserer ved trening, vannaktiviteter, sex og samliv. Avlaster brokket, reduserer støy. What? Reduserer støy? Jeg må se hva det står på engelsk her, for jeg tror ikke det stabiliserer. Reduces sound? Jeg er ikke helt sikker på om jeg skjønner det. Jeg skal innrømme at jeg skjønner ikke reduserer støy. Jeg skjønner ikke helt den. Altså... Er det at det kommer støy fra magen min som ikke kommer ut så... Enkelt, eller hva? Jeg kjenner at jeg er skikkelig nysgjerrig. Ser det godt ut, eller ser det ikke godt ut? Det ser veldig godt ut. Ja. Unntatt oliven, da. Og det greiene du har på greier. Ja, jeg synes det er ikke godt ut, det er ikke godt ut. Linguini. Dessert-tid. Verdens største tallerken på verdens minste dessert, men ok. Klokka er over ett, og vi er på vei inn døra. Men det har vært så utrolig koselig i dag. Vi endte opp med å dra hjem til Petter, sånn at sånn at mamma og Petter kunne dele en flaske vin der hjemme også. Og så har vi nå da kjørt mamma hjem. Jeg må jo få vise frem den fine gaven min i dag. Ja, Guro har fått gave av svigers. Sånn, ja. Au! Ingen som bråker så mye når de kommer hjem som meg og Guro. Nei, det er ikke noe oppgående her. Ja, det er helt sikkert. Men det skulle vært, det vet ikke jeg, så er det kanskje flaks at det ikke er. Ja, det er ekstra flaks, egentlig. Da hadde hun brytet seg inn, og det vil vi ikke ha nå. Jeg prøver bare å ta meg en løske. Jeg har fra to. Let there be light. Jeg tenkte jeg skulle filme antrekket til Guro. For Guro var så fin i dag, så nå må jeg snu kamera. For det første, det her er presangen jeg fikk av svigerforeldrene mine. De er så hyggelige, de var litt bekymret og tenkte litt på meg på grunn av alt dette med brokkoli og sånn, og sykehusbesøk og sånn. Så de har kjøpt en veldig, veldig myk og behagelig pysj som jeg kan ha på meg. Mamma mente også at den her kunne jeg gå fint ute med en sommersdag.
Så. Ja, men det var jo det jeg sa også, at det hadde vært en fin kjole, liksom. Ja, så vi får se hva vi bruker som mest sannsynlig spørs. Men det er så rart, Guro, for det er sånn du går i dag. Du minner meg så fælt om en eller annen skuespiller, men jeg klarer ikke å plassere hvilken skuespiller der, men sånn liksom, med å ha satt bort luggen på den måten, så mørk i håret, og den brune, du, jeg vet ikke hvem det er. Nei. Det jeg har på meg er i hvert fall denne jakka her fra Hennes & Mauritz, og så har jeg da en sånn type favorittgenser min for tiden, vet du, sånn uten skuldre. Men den der er, sånn enda, er ikke den enda mer åpen enn den andre du har? Jo, den er litt sånn annerledes enn den jeg har, de jeg har fra før, men den er også fra Hennes & Mauritz. Singleten er fra Hennes & Mauritz, og buksa er fra Hennes & Mauritz, eller tightsen. PS, denne videoen er ikke sponset av Hennes & Mauritz. Det er bare at jeg er veldig glad i klærne derfra. Da har jeg skiftet til pysjen, og så å si klart til senga. Vi ses i morgen. Ha en flott dag og en flott helg. Og så snakkes vi i morgen. Natta. Mwah.